for Northug. Detta är ett av de råaste löp han har gjort. Vi vet han vinner spurter, fällestarter, jaktstarter, men nu har han vunnit en intervallstart. Han har gjort jobben helt alene. Han tole och tog oss ner han kan ta Norge. För en norsk dag. Har ju självklart en eventuellt till att ta ut allt. Ja då. Han presterer gjerne helt på topp etter høyderopphold på 9. og 10. dagen. Og i dag det dag 10 siden han kom ned fra Davos. Han gjør det igjen. Han var sliten, Thomas. Han tappte flere sekunder på Johan Olsson fra 14,4 til mål. Det viser at han sliten. Han gjorde alt rett i dag. Han gikk for gullet, ga absolutt alt og satset på at det skulle holde, og det har det gjort. Horsy Røthe gikk jo i mål til femteplass her da. 1-0-3 bak Northug. Skal vi se Kolonia hvis vi skjur? Ikke veldig sikker på at Kolonia klarer å straffe det. Faktisk. Og for Gjerdal så er det slik nå at Kolonia har 20 sekunder på seg på straffetiden til Gjerdal opp til 14,4. Og Kolonia han ikke å se, så dette går veien for Tord Asle Gjerdal. Hva sier du da, Tord? Ja, det moro. Det hadde jeg ikke trodd. Det må vi innrømme at det hadde ikke vi trodd heller. Nei, men det sier jo litt hvor vanskelig.